Sånn ser det ut på Forus Drabane denne mandagskvelden 30. mai. 12 grader, det hvit sky med sol, lett skyet vær på Forus Drabane. Og jeg tror vi har en banker i finalen. Jeg snakker om nummer 4, Mojito Brugada. Lynraske Mojito Brugada som skal ut på sprint igjen nå. Vi kan jo se hvordan det så ut sist på startsiden først. Fra spor 2 så hadde ikke Mojito Brugada noe som helst problemer med å ta teten. Vi kan ta det ut i oppløp. Det jo meget gode Jon Snow som måtte gå døden, så gjør det den tunge veien, men Mojito Brugada selger seg dyrt og taper så vidt det i det siste steget. Det et knallhardt foto, dette her. Mojito Brugada som går full distanse, viste jo det her, men er klart best på sprint så raskt som hoppet her. Jo veldig stor favoritt i løpet, men det en skreddersydd oppgave. Mette Mæland skal kuske denne gangen, har kun én seier på 131 starter. Det skjedde med Benjamin Aas tilbake i 2015, men hun har ikke akkurat kjørt favorittene heller hele tiden. Mette Mæland som har vel kjørt flere hundreoddsere enn favoritter i sin karriere. Jeg tror det en veldig god sjanse for at Mojito Brugada vinner V65-finalen. Vi kan gå til V65-5, et alternativt holdepunkt synes jeg vi har i form av nummer 5 Stjernebjørn, som jakter stolpe i raden nå. Da. Det ikke alltid så lett det. Har hatt en liten pause nå. Dette fra løpet 13. april, hvor hesten gjør det veldig bra og vinner greit dette løpet her. Brenne Major solgte seg dyrt og kan nok ta teten og lede lenge her også, men jeg tror at Stjernebjørn har en god sjanse. Det to gode hester som jakter på 20 meter, eller 40 meter da, for Stjernebjørn står på 20 meter, men 40 meter da står 6 Verdalstorden og nummer 7 Åselden. Det vel de tøffeste motbudene mot nummer 5 Stjernebjørn, som jeg tror har en god sjanse i V65-5. Så en interessant hest i V65-2, det jeg snakker om. Nummer 5 Åsa-gutten som kommer ut i ny regi nå, Geir Gudmestad, og det gode rapporter, var ute i Monté i sitt siste løp, Åsa-gutten, og blir jo toer langt bak Gustav Øko som vinner med en hev med meter. Men det interessant at hesten kommer ut i ny regi, synes jeg. Åsa-gutten som hele tiden har vist et høyt toppnivå, men har hatt det med å galoppere og tulle seg bort, kom jo i mål et stykke bak, men blir to da, i dette løpet, Monté-løpet. Vi kan titte på hvordan prosentene sitter. Det en stor favoritt i løpet, nummer 2 Årdals Markus, som en 56-prosenter. Også gutten et annet valg som en 12-prosenter. Verdt å nevne også i dette løpet her, det at nummer 7 Åspik, hvis det skulle holde seg nedpå, så den klart god nok til å vinne løpet. Vi har også nummer 8 Zoom-Audien, som jeg synes er litt for lite spilt i V65-2, men Åsa-gutten interessant i ny regi. Og så går vi til V65-3, hvor jeg etterhvert først så tenkte jeg at det kanskje er et alternativt holdepunkt, nummer 5 Cole Jung, men jeg må ha på to hester til. Vi kan titte på innsatsen til Cole Jung i sin siste start. Møtte jo da umulige Times Square, som knallgod. MO Daddy's Cash er også en bra hest, men blir tredje da Cole Jung bak disse to hestene her. Thomas Sverre Karlsen hadde godt tak på Cole Jung, som absolutt kan vinne løpet, men jeg nødt til å ha på to andre hester også. Det snakk om nummer 6 Belfire, som er ordentlig god hvis man går inn og kikker på de løpene som den har gått, blant annet når den galopperte på Biri 19. juli. Det var vel i var det ikke Märtha løpet da, tror jeg. Det var vel kanskje Kvala, litt usikker. I hvert fall så galopperte hesten en del fra start og kom og gjorde en kanongod opphentning I det løpet. Selvfølgelig 31. juli var det snakk om, da var det Märtha-løpet. Så var hesten ute også i kval til hoppekriteriet, ble femte i det løpet der. En annen hest som skal på, det er nummer 7 Dreamcase. Dreamcase som kommer ut etter pause nå, og den gikk jo også mot gode hester i fjor. Var jo ute i kriteriekval og endte uplassert da, men ja, det var gode hester imot, og disse to må på i tillegg til nummer 5 Cole Jung i V65-3. Vi kan ta titte på innsatsprosentene, den fullstendige varianten. Det egentlig to hester som peker seg litt ut da, i V65-1. Jeg snakker om en flytmann nummer 3 Vestpris, 8 Korappen, så litt tøffere inne. De sto likt med disse hestene tidligere, Korappen. I kjempeform, da kan kanskje klare det, men jeg tror 1 og 3 gjør fort opp i det løpet der. Spennende, kanskje med nummer 6 Verdalshuset, som kan være en liten outsider i det
løpet, og så har vi vært gjennom andre og tredje avdeling, V65-4. Der er det litt mer åpent, synes jeg. BB Fredrik Kalas, da, andre valget i spillet. Hest nummer 3 står 20 meter bedre inne enn favoritten nummer 7, Noria, kontra løpet sist på Forus 23. mai. Men dette synes jeg et åpent løp. Jeg synes det flere som kan vinne V65-4. Det slik at vi skal starte kvelden med et V4-spill. Det starter klokken 18.10. V65 som vanlig 18.55. Vi går på kanalen 17.45. Lykke til med spillet.